Have a nice day. Train station coming up. I think that. Ooh. We're on site. Stay sharp and start digging for intel. Det är lite sån exploring med den där va? Där var en snooper. Another snooper. Så gör vi lite sån här. Då får vi upp massa folk. Jag har sån där, den där spotting hjälpemedlet till rebel spotting. Och väldigt stort område. Det var mye folk, ass. Det var fryktelig mye folk. Skulle vi ha startet litt sånn helt langs nord, og så bare jobbet oss nedover? Det kan vi. Vi tar og prøver å... Kan jo... Kan ta ut han der, kanskje, i hvert fall. Usha, jeg trenger... Om vi kunne ha tatt ut de her... Jeg kan... Åh, oh, fuck, de går bak der nå. Det var litt pen. Nei, de hørte det, ja. Han og han, liksom. Tar du han bak seg? Ja. Nice. Good! Da... Kan vi... Da... Jeg sitter på ganske mange nå, men jeg bare... Trives sånn, sier jeg bare sier det. Watch out, place is rigged with an alarm. Skal jeg jobbe meg rundt den, da? Kan du ta han som er... Der? Ja. En der? Nummer en? Kjør det. Ja, hvis du tar han, så kan jeg ta han til høyre, han heavy-en. Ja. Skal jeg ta han der, da? 3, 2, 1. Got one! Ok, han nummer 2 står ikke. Vi tar ut to og... Nei, vent da. Jeg tror jeg sketcher og... Jeg vil sikkert ta ut alle de treene som står der sammen, samtidig. Nei, det er jo ikke. Jeg jobber med dette huset, skal jeg ta ut de to her. Hvis du tar ut de to, så kan jeg ta ut... ...har her. Oi, nå kommer toget. Jeg skal vente til han finner han går inn, så skal jeg ta han. Ser de ikke like hans. Nice. Jeg liker at du ikke kan flytte lik. Nei, det er litt sant. Det er... Så, vi burde prøve å ta ut 2, 1 og 3 der nå. Vent da, jeg tror jeg kan ta ut 3. Klarer du 3? Jeg kan ta ut 2. Ok, da tar jeg 1. Hold han litt, han må flytte seg igjen. Nei, han må på herre siden. Klarer du å ta 1? For da har jeg klart å ta 3 nå. Jeg kan ta 1. Jeg kan ta 2. 3, 2.
Herlig. Og så det de fuckerne som kommer opp nå. Ja. Dem to, eller? Ja, da, ja. Jeg kan ta en om litt. Kan du ta to, så kan jeg ta en. Jeg får to. Jeg kan ta to, ja. Ok. Dere tar dem. Dere tar dem. 3, 2, 1, skytt. Ok, vi kan... Den er tre gruppa her. Skal vi se. Ja. Har de snart? Nei, ja. La dem komme foran toget, så kan jeg ta. Jeg tar 1, 3, 2... Så er det de to der. Ja. Jeg kan ta den siste, han som er alene. Jeg kan... Ja, greit. Jeg ser foreløpig ikke de to. Hvis du bare venter litt, så... Jeg tror jeg kan ta begge. Det går fint. Ok. Jeg er klar på tredje. Jeg kan ikke ta ut begge. Men han er... Good. Det er bare å springe og ta han. Tok han. Vi er good. Fan, det var smø. Vi må interrogate det, folkene. Ja. Det er sånne goods. Start talking or start dying. Ah, no mas, amigo! I'll spill! Santa Blanca took something from the Condor base. What is it? Start talking or start dying. Punish them how? What is Hueza? It's a dirty bomb. It will kill everybody. When is it gonna go off? When? Someone's been sending a shipment called Hueza all through the area, hitting almost every city. Doesn't say where the final destination is. We have a situation we need to deal with ASAP. Could you be more specific? Santa Blanca has a dirty bomb and they're going to blow up Barvechos. I know. Turns out a Unidad captain decided to cash in on the uranium. He smuggled part of the Russian sample out and sold it to Santa Blanca. Det var jo ganske smooth gjennomføring da. I already took care of that Unidad captain.